I denne e-forelesningen skal vi se på atferd hos dyr som kommer av evolusjon. Vi skal se på følgende temaer. Å leve i flokk. Altruisme. Eusosialitet. Migrasjon. Territorialitet. Kommunikasjon. Og tilpasninger hos byttedyr. Fra et biologisk synspunkt handler livet om å få ført sine gener videre. Atferd som er tilpasset omgivelsene gir økt overlevelse og reproduktiv suksess. Denne atferden vil selekteres og nedarves siden all atferd har et genetisk grunnlag. Dyr har ulik grad av sosial atferd. Å leve i flokk kan til tider være hensiktsmessig. Fordelene kan være større trygghet, informasjon om ressurser, at den klarer å fange større byttedyr og varme. Fordelene ved å leve i flokk må overstige ulemper som økt synlighet, sykdomsspredning, stress, innavl og konkurranse for at atferden skal selekteres. Det er også observert tilfeller hvor individer har en atferd hvor de hjelper andre på bekostning av seg selv. Dette kalles altruisme. Ekstrem altruisme kalles eusosialitet. Eksempel på eusosialitet finner vi hos bier, hvor man har en dronningbie og en hær av sterile døtre. Seleksjon kan ha favorisert en atferd der dyr hjelper slektninger til å oppnå suksess gjennom å oppfostre slektningenes avkom, siden de begge har felles gener. Mange arter har en atferd hvor de regelmessig flytter mellom ulike områder. Migrasjon har en kostnad som oppveies av mer næring, bedre klima eller beskyttede fødeplasser. Enkelte fuglearter minimerer kostnadene ved å fly i plogformasjon for å minske luftmotstand, eller velger hensiktsmessig rute med tanke på farer og hvile. Territorial atferd, hvor individer forsvarer områder mot inntrengere fra samme art, finner vi hos flere dyregrupper. Det brukes tid og krefter på å forsvare territoriet, men når kampen er vunnet, kan det gi økt næringstilgang, bedre skjul og eller paringssuksess. Ulv har store territorier og markerer grensene med luktmarkeringer og lyd. Kommunikasjon er viktig for å informere om territoriet, kvalitet, fare, mat og så videre. Individer kommuniserer med lyd og lukt, så vel som visuelle signaler som dans og kroppsspråk. Seksuell seleksjon er mekanismen bak bygningstrekk og atferd som gir økt paringssuksess. Å informere andre individer om sin egen kvalitet er viktig når man skal skaffe seg partner. Dette gjelder både i konkurranse med andre rivaler og i forhold til det motsatte kjønn. I all kommunikasjon må signalene kunne mottas og tolkes av andre individer. Signalene vil kunne vedvare dersom gevinsten overstiger kostnadene. Dyr har utviklet mange ulike atferder for å unngå å bli tatt av rovdyr. Dette er atferd som går på å unngå å bli oppdaget, angrepet, fanget og spist. Fjellrypa hører til i høyfjellet og skifter til hvit fjærdrakt om høsten, noe som gir bedre kamuflasje på snø. Rypa har tilpasset atferden slik at hvis mye av snøen forsvinner etter at rypa har fått hvit drakt, flytter den til områder hvor det fortsatt finnes snø. Atferd er et komplisert samspill mellom miljø og gener. Mange arter og mange miljø har ført til et hav av ulike løsninger for å fremme økt overlevelse og reproduksjon.